Hallo! Jeg bare begynner rett på vei. Jeg heter Elisabeth. Jeg er utflyttet fra Revolverhuset. Jeg dro, hadde kontor der og dro for 4 år siden bort til Oslo for å jobbe som utvikler i Posten. Der sitter jeg og lager logistikkverktøy for bedriftskundene til Bring. Men så skal jeg begynne en ny jobb i november. Det skal begynne et firma som heter OMS, og da blir det investorverktøy og børsportaler, og det er alt! Det er det eneste jeg vet om det akkurat nå. Men spør meg igjen om et halvt år, så kan jeg si mer om det. Det jeg vet er at det blir veldig mye mer JavaScript og React på meg, så det gleder jeg meg til. Men det jeg skal snakke om nå i dag, det er typografi. Jeg husker en gang for mange år siden så var jeg på en webkonferanse, en sånn design frontend type konferanse. Og så var det en professor i typografi som skulle holde foredrag, og han drev liksom og speidet utover salen og sa: "You people, you think you're nerds, you have no idea." Og så begynte han å snakke liksom om hvor mye man kunne nerde på typografi. Og jeg føler noen ganger med typografi så har det vært litt sånn for meg at jeg er liksom redd for å bli en sånn person som er ekstremt opptatt av fullstendig uviktige detaljer. Men så andre ganger så er det sånn, dette er veldig, veldig gøy. Så det vi skal gjøre i dag er at vi skal bare titte litt ned i noen av de kaninhullene som jeg synes er morsomme. Og det første nerdete kaninhullet vi må ned i, det er at vi må lære hva typografi ikke er. Veldig, veldig viktig å ha definisjonene sine på plass. Jeg fikk en ny t-skjorte denne uken. Det var en sånn presang fra internett som jeg hadde helt glemt at jeg hadde bestilt. Og det passet så fint når den kom, for da tenkte jeg at jeg kunne jo gå med den i dag for å vise noe. Jeg skal ikke prøve å stå på hodet for å vise dette her. Da er det veldig fint at jeg kan CSS transforms, sånn at vi kan... Nei, jeg må gjøre det på... jeg må gjøre det her borte. Fikk vi med oss hva som skjedde? Ingenting. Det er fordi at dette er jo et ambigram. Men det ikke er, det er at det er ikke en font. Og derfor så er det heller ikke typografi. Jeg skal komme litt mer tilbake til det. Det var det jeg skulle spørre om. Er det noen som kan... Nei. Er det noen som ser hva... Jeg kan gjøre det litt mer og si det. Hva for noe er en? En inversion. Hva er det du kan gjøre da? Det er det at ambigrammer generelt sett, når du skrur det på hodet, kan det hende at de sier noe annet. Men det er ja. De samme tingene, det er greia. Nei, den er... Denne sier det samme, og den sier det er oh shit, git. Og det er en Twitter-konto og en nettside laget av en som heter Katie. Jeg synes denne meldingen var fint. Shout out to the 5 people who found oh shit, git last month from a Google search for fuck, git. I see you. Men poenget her er det at det man på engelsk kaller lettering, og det finnes, jeg har ikke funnet noen norsk begrep folk bruker på dette her. Jo, det kan godt være det er det nærmeste. Men lettering, det er i hvert fall ikke typografi. Lettering, det er formgitt skrift. Det er bokstaver som er tegnet for en kontekst, sånn som disse bokstavene på t-skjorten min. Lettering kan omfatte håndskrift, men det trenger ikke å gjøre det. Og typografi er altså benyttelsen av typografisk skrift. Og ekspertene sier at dette er på en måte den mest presise definisjonen. At typografi is writing with prefabricated letters. Bokstavene må være laget på forhånd, designet på forhånd. Han fyren her, som jeg ikke er helt sikker på hvordan han uttaler navnet sitt, han er nederlandsk typograf og skriftdesigner. Og når jeg skulle snakke om dette, så måtte jeg jo passe på at jeg hadde det helt, helt presist. Så jeg fant en artikkel fra en som heter Frode Helland i Monokrom skriftforlag. Og han hadde laget noen sånne veldig fine eksempler. Her hvor han bruker Netflix. Altså i en typografisk skrift så skal alle enhetene, bokstavene, skal kunne kombineres uansett rekkefølge. Her kan de det. Her er det
her er det en typografisk skrift som er brukt. Mens her så er det ordet som er enheten, ikke hver enkelt bokstav. Disse bokstavene er tegnet for å stå akkurat der de står i den sammenhengen de er brukt. For å gjøre det enda litt vanskeligere, så er det øverste her, studio lettering, det er en... dette er en typografisk skrifttype. Det er inspirert av analoge lettering-disipliner, som for eksempel skiltmaling. Men det er en typografisk skrifttype, det er en font. Mens Netflix-logoen er lettering. Inspirert av typografisk skrift, men den er overhovedet ikke typografisk i det hele tatt. Og vi vet at... Jeg må ta motsatt vei. Vi vet at dette er en skrifttype, en font, fordi at vi kan kjøpe fonten. Vi kan... skrive noe helt annet med den, og den fungerer fortsatt på samme måte. Musepeker går stikk motsatt vei av det, jeg tror. Der! Nå er jeg tilbake her. Så, typografisk skrift er digitale eller analoge skrifttyper. Nei, nettopp takk. Sånn. Nå husker jeg hvorfor jeg aldri pleier å ha speaker notes når jeg snakker. Typografisk skrift, det er digitale eller analoge skrifttyper, der bokstaver utgjør et system som er tilpasset masseproduksjon av tekst. Og typografi, det er benyttelsen av typografisk skrift. En typograf, det er en person som benytter typografisk skrift, for eksempel meg. Tidligere så var jo det en beskyttet titel i Norge, men det er det jo ikke noe lenger. Nå er det jo egentlig ja, alle som bruker en font i en eller annen sammenheng. En skriftdesigner! Det er veldig invest av liksom hvor fancy ordet. Det får det til å fremstå som mer fancy å bruke typografi, ja, enn å lage det. Det kan du si. På engelsk sier man jo type designer. Ja. Og skriftdesign, det er altså utformingen av typografiske skrifttyper. Skulle nesten tro jeg hadde skriftet dette her, at du skulle spørre akkurat. Og en skriftdesigner, det er en person som designer typografiske skrifttyper. Nå driver jeg og siterer Frode Helland, som hadde laget disse fine figurene vi brukte i sted. Og han jobber i et firma som heter, eller han driver et skriftforlag som heter Monokrom, så jeg tenkte vi kunne kikke. Oi, nå er jeg spent på om jeg kommer til å få dette til riktig retning i løpet av foredraget eller ei. Dette her var den artikkelen jeg brukte på å passe på at jeg fikk at dette er helt, helt riktig. Dette her er Monokrom. De lager for eksempel denne her, synes jeg er grådig fast. Hvor de har liksom gått i dybden på historikken av telefonboksene og laget en skrifttype ut av den. Veldig, veldig stilig. Så nå har vi jo levelet opp i vår forståelse av disse begrepene. Så vi sammen finner et nytt kaninhull. Dette synes jeg er utrolig morsomt. Og nå viser jeg ikke skjermen igjen, det må jeg huske å gjøre. Er det noen som kjenner igjen dette, eller vet hva det er eller har sett det før? Jeg vet hva skjermen du har. Oi, er det det rett bokstavene? Nei, det er ikke bokstavene som burde ta og skrive designet først når du designer en ny font. S i alle fall er en av de første du skal begynne å designe. Nei, det vet jeg ikke. Men hva var det du var inne på? Nei, det er ikke det heller. Det er jo et begrep som er brukt til mange ting etterpå, så det er for eksempel, jeg lurer på om den andre der er Shrulu er en lisp? Ja, Shrulu er en kjent program i de tidlige 60-tallene.
Men navnet har de tatt fra dette. Og nå skal jeg forklare hva det er. Og da må vi innom å se på hva movable type er. Altså det er, jeg er ikke helt sikker på hva det retter på norsk. Det er løse blytyper fra en settekasse. Det er sånn, og det var kanskje derfor det var en beskyttet titel, og det er å liksom sånn sette dette sammen i riktig rekkefølge, det med riktig mellomrom og alt sånt. Det var ikke bare. Det var et fag. Mens denne frasen som jeg viser i sted, den kommer fra den verden som er hot metal typesetting. For eksempel Linotype var en sånn type maskin. In the case of linotype machines, each line was cast as a robust continuous block, hence linotype. Så dette var en måte de effektiviserte trykking av aviser, for eksempel. Og det finnes en film, og jeg tenker vi får se om vi får til lyden nå, så kan vi se traileren på den. Det er en 2 minutter av traileren, den er ganske morsom. Vi har en stor film. The linotype itself revolutionized printing. It's called a linotype because it makes one line of type. Instead of the old cumbersome method of setting type by hand, you're instead able to sit at a keyboard, type as fast as you can, and compose type that can be printed from. It's one of the most complicated machines I've ever seen, and it's one of the most fun things I've ever been around. The linotype machine changed the world. The way that this machine transformed information is probably its most significant achievement. This whole thing in this newspaper age, it was a calling. It was something bigger. It's like a love affair. I spent 35 years working for the New York Times, and that was my life. All the knowledge I've acquired over these 26 years is all locked up in a little box now called a computer. That day has long passed. When the linotype was scrapped, they were all scrapped. If the machines are gone to the junk man, all my endeavors have gone down the tube after I pass away. My wife is probably going to throw the machines in the hole right after me. The only way you're going to keep me down. It's a fascinating machine, A, and B, it's a complete career dead end. I tell people that once you get ink and type metal in your blood, it never comes out. How does the linotype fit in with new technology? It doesn't. Kan gjenta den siste. How does it fit in with new technology? It doesn't. Og da... Vi må tilbake til slidesene. Og her hvor jeg kan, sånn. Dette er et linotype-tastatur. Hvis du ser borte til venstre, så er det den første linjen og den andre. Så på en måte er det litt sånn som kvertig. Men på en annen side så er det noe mer, for det de pleide å gjøre, hvis operatøren gjorde en feil, så måtte de jo kvitte seg med den feilen. Så da måtte de liksom støpe ferdig hele linjen. Og måten de gjorde det på var bare å dra fingrene nedover, liksom sånn. Sånn. Og i utgangspunktet så skulle jo den linjen med sats da bare smeltes om igjen. Men det var jo ikke alltid det skjedde, så derfor så kom dette ordet på trykk i tide og uttide. Det er en fantastisk Wikipedia-artikkel om det, og det er mange ting som liksom har blitt inspirert av begrepet etterpå. Jeg synes at det er dødsfestelig. Så fra det kan jeg innhulle over til noe litt mer praktisk som jeg synes er utrolig morsomt i dag. Det er system. Fonter. Og når jeg sier systemfonter, så mener jeg ikke areal- og web-safe-fonter som finnes på, altså ikke fonter som er installert på en datamaskin, men fonter som ditt operativsystem bruker for å vise GUI. For det som er utrolig kult er det at det går an å bruke dette i CSS.
Så når jeg lager webapplikasjoner, så kan jeg si at vi ikke skal laste noen fancy fonter fra noe sted. Jeg bestemmer ikke engang hvilken skrifttype du skal se. Det er det du som har bestemt gjennom operativsystemet ditt. Det er super ytelse og toppkvalitet, og det er etter hvert mye ganske heftig arbeid som er lagt ned hos de store IT-gigantene på andre siden av Atlanteren. Det store team som liksom har løftet skriftdesign til nye høyder. Så jeg har heller lyst til å liksom gi brukerne mine det som Apple har jobbet med, eller Microsoft, enn det noen har tenkt et sted hos min arbeidsgiver at dette skal være merkevarefonten. Det går ikke helt an å gjøre det på denne måten enda. Den der er den verdien system UI er støttet i noen nettlesere. På CanIU så begynner det å bli litt mer grønt, men det er ikke, vi er ikke helt i mål med å kunne bruke denne CSS-regelen så enkelt enda. Vi må være litt mer spesifikke. Hvis man skriver -apple-system, så får man San Francisco noen steder, og Blink Mac System Font, da treffer man Chrome på macOS. Denne skrifttypen til Windows, så jeg har glemt å lære meg hvordan jeg skal uttale det, men den skriver man bare sånn, og så er det Roboto også, og så videre. Så man lager en fontstack som allikevel bare gjør at brukeren sitt operativsystem bestemmer hvilken font det skal være i deres versjon av en webapplikasjon. Så jeg gikk og kikket hos booking.com. De var noen av de første som skrev en sånn ganske lang fagartikkel om dette her. Dette er den de drev og opererte med nå. GitHub gjør akkurat det samme. De har litt bedre støtte for emojis, ser det ut for, så de har slengt på noen flere på slutten på sin regel. Så ja, systemfontstack, det gir brukeren en webapplikasjon som hører hjemme på deres maskin. Så det er utrolig stilig. Det merkevareavdelingen er ikke fullt så fornøyd med dette her, men det er veldig mange gode praktiske grunner, og kvalitetsmessige grunner til å gjøre det på den måten. Men er det typisk bare en font per OS? Eller bruker det flere fonter? Det er bare en. Apple bruker San Francisco. På alle til UI eller annet? Ja. Og de har jo gjort en sånn her kjempejobb med at den skal være dritbra. Så den fonten er jo mye, mye bedre enn den som noen har tenkt at skal representere merkevaren til Posten og Bring. Den er jo ikke laget for digitale flater i det hele tatt. Så. Yes, den har jeg brukt en del tid allerede. Vi må jo innom, jeg må nevne to skrifttyper som egentlig ikke er veldig godt. Jeg nevnte telefon i sted, men to til, kjapt. Dette er en som heter Input, den har jeg brukt i presentasjonen nå. En veldig stilig skrifttype for kode. Jeg kan vise lenken, kan dele de senere et annet sted. Han lagde også en system font replacement for noen macOS-versjoner siden. Han har sluttet å gjøre det fordi det viser seg at det har blitt vanskeligere å gjøre det, men for 3 år siden eller noe sånt. Da kunne jeg installere denne fonten som min systemfont, i stedet for San Francisco som Apple hadde tenkt. Og da fikk jeg jo denne fonten på alt, og på github.com og på det systemet som jeg jobber på. Det var mer sånn morsomt enn hva det var kjempenyttig og praktisk, men det var liksom stilig å se at jeg kunne gjøre det. Men det har blitt litt vanskeligere nå. Jeg har prøvd å finne ut om det. Jeg har forstått sånn at det er lettere å bytte systemfonten din på Windows, og at det er noen dyslektikere som gjør det, som velger en sånn dysleksifont og bruker den. Og da er det jo utrolig kult at de kan gjøre det både på alle GUI-elementene, men også på webapplikasjoner som har bestemt seg for å gi deg som bruker den kontrollen. Monaco er jo en av de opprinnelige fontene på
MacOS som er laget av Susan Carr. Den synes jeg også er veldig kult. Og jeg synes at dette bildet her er så fantastisk morsomt av... hun var jo en av de første ansatte i Apple, og hun designet fonter og ikoner og grafiske elementer. Det var hun som tegnet The Trash Can og The Happy Mac og en del sånne type ting. Ja. Når jeg holdt på å lage denne presentasjonen, så oppdaget jeg at jeg hadde jo helt glemt å snakke om variable fonter. Så det får bli en neste revolverkonf. Det er notert. Bare ett minutt over tiden.